Hjertelig velkommen til Finland, og velkommen til verdenspremiere på 15 meter elbuss fra BYD. I dag så er vi utenfor Helsinki for å kjøre denne helt nye bussen på finske veier. Hjertelig velkommen ombord i den aller første serieproduserte 15-meterbussen fra kinesiske produsenten BYD. Vi er nå ute og kjører i finske forsteder utenfor Helsinki, og vi er nå blant de første i hele verden til å kjøre denne bussmodellen her. Og jeg må si at det er interessant å få en 15 meter elektrisk buss på markedet. Nå har vi allerede testet et par andre konkurrenter, og nå skal vi se hva BYD har å stille opp med. Mitt namn är Urban Lövenberg och jag arbetar för BYD och är ansvarig för leveranserna här i Norden av våra bussar. Här i Finland så har vi nu en stor leverans av 76 stycken stadsbussar och det är 4 olika modeller som vi levererar. Det är 2 stycken 12-meters bussar och har vi den vi ser bakom oss, en 15-meters buss, 3-axlig. Och den bussen är den första bussen som vi levererar av den typen och det blir här i Finland. Och sen har vi också en ledbuss 18 meter. Dörrkonfigurationen på den här bussen är 1-2-1. Där kan vi helt anpassa enligt kundens önskemål. Och även invändigt så givetvis så kan vi designa bussen inom rimliga gränser men enligt kunden och huvudmannens önskemål. Jag vill också nämna på att den här bussen har vi den nya typen av batterier som har en mycket högre kapacitet jämfört med de äldre modellerna. Designmessig så har det ikke skjedd noen verdens ting med den kinesiske bussprodusenten siden vi så denne her K9-modellen fra første gang den kom. Og apropos K9-modellen, denne bussen er 15 meter lang, ganske mye lengre enn 12-meter-versjonen, men den har akkurat samme navn som 12-meter-versjonen. Denne her heter også nemlig K9. Veldig lett å huske, men litt kanskje forvirrende hvis du skal bestille en buss fra BYD. Ja, bestiller en K9, og plutselig så står det her med busser som du ikke hadde tenkt til å ha. Så designmessig så er det den samme bussen som vi har sett før. Når jeg setter meg ned bak rattet, så kjenner jeg meg igjen fra de andre bussene fra BYD som vi har kjørt før, både de på 18 meter og de på 12 meter. Så her har vi det vi behøver. Vi har et dashbord, vi har et ratt, vi har funksjonsknapper på høyre side, vi har girvelger, knapper til døra i en litt artig funksjon. De har jo egentlig bare plass til 2 knapper. Satt på en knapp til for første døra litt her oppe ved power-knappen. På venstre siden så har vi ulike lysbrytere, vi har håndbrekk, og vi har funksjonsknapper også på venstre side. Og det er klart at når du setter deg ned bak rattet på den bussen her, så kjenner du det at den er lengre enn førgangerne. Og når du har en 15 meter buss, så må du alltid passe på både dødvinkler, sider og det som du har både foran og bak. Men til å hjelpe oss å ta oss rundt svinger og hjørner, så har vi jo selvfølgelig gode speil som gjør at vi har oversikt på hvor vi har våre hjørner, både foran og bak. På høyre siden så har vi et bukkehornspeil som stikker godt ut i veien. Det er også samme funksjonen som gjør at hvis du treffer noe, så klapper speilet inn igjen. Og på venstre siden så har vi et speil som ligger inn til sideruta. Her fremme så har vi en A-stolpe. Imellom der så er det et lite vindu, og den tildekkes av en solskjerm. Og uansett hvilken retning jeg setter den solskjermen i, så mister jeg syn i det lille ekstravinduet som er der for å vise meg ekstra god sikt. Så den lille solskjermen dekker faktisk til sikten min, og det har faktisk allerede i visse rundkjøringer og kryss gitt meg utfordringer, så at jeg ikke har hatt helt oversikt på dødsonen min i visse svinger. Denne bussen her, den ble bygget i Kina, så denne her har kinesiske komponenter ombord i bussen. Den har litt nyere batteripakker som skal gi lengre kapasitet, og i drivlinjen så sitter det 2 motorer i navet på 150 kW hver.
Og det at bussen er bygget i Kina, det gjør at bussen kommer til Europa som komplett modell, men det gjør også at du hører litt mer plastikk og knirk i bussen. Det er mye plastikk bakover, og vi skal snart gå en tur bak og se litt på løsningene som er bakover. Jeg synes den er lys og romslig, men du hører veldig mye knirk og knak når du sitter her fremme og kjører. Og så hører du også den der lyden. Det høres ut som en katt som maler av kos, men det er en sånn der funksjonslyd som gjør at du skal høre bussen når du kommer inn til for eksempel holdeplass. Det er lett å merke at vi kjører en 15 meter lang elektrisk buss fordi bussen er tung. Og det merker vi når vi gir pådrag. Den har ikke den samme spruten som mange andre elektriske busser har. Så den har en behagelig akselerasjonskurve, hvilket bare er til det positive, fordi man har vel alle sittet i en elbuss etter hvert og fått hakaslepp, fordi plutselig så er du i baksetet og handleposen står igjen i midtgangen. Bussen er fantastisk stabil og behagelig å kjøre. Når du setter kursen ut på veien, så har du full kontroll på hvor du har plassert bussen og hvordan den ligger på veien. Du kan nesten slippe rattet, legge hendene på hodet og bestille en pina colada og bare nyte dagen, for den går absolutt rett fram. Det vi kanskje kan reagere på, det er displayet. Nå har vi kjørt BYD noen ganger, og vi har kommentert displayet. Hvorfor skal du ha en turteller på en elektrisk buss? Nå har jeg snart 3000 omdreininger. Av hva? Det er jo ikke omdreininger på en elektrisk buss. Og så har de trykkmålere, hvilket er veldig bra. Oi, nå skal vi synge. Og så har de altså installert trykkmålerne med speilvendt effekt. Så når du ser på ene trykkmåleren, tenker du, her er luft. Men så ser du på den andre, og da er det omvendt, så da får du plutselig et inntrykk av at du har tomt, før du ser at det er på grønt og alt er greit. Så designtingene funker kanskje ikke helt, og så har du et display inne i midten der, hvor alt står på kryss og tvers, og det er noen piler som peker høyre og venstre, og de går mot hverandre og krasjer, og så snur de og går andre veien. Dette her er jo regenerering, men å se på det er litt som å se på Pac-Man som har hengt seg opp. Alt står bare og stamper, og du skjønner ikke helt hvor neste level egentlig er. Om du vil justere rattet, så har vi en knapp på dashbordet, og da har du litt opp og ned og frem og tilbake du kan justere. Men så er det jo, som jeg har vært inne på før, at du har ikke all verdens med justeringsmuligheter. Og jeg må helt ærlig si at jeg finner ikke den perfekte posisjonen. Så da blir jeg sittende i en kompromisstilling og dytter da knærne mine inn i dashbordet. Og faktisk så dytter jeg dem også opp i blinklysspaken. Så jeg sitter og blinker til høyre hele tiden når jeg er ute og kjører på veien. La oss gå og ta en titt på hvordan passasjerene har det ombord i denne nye bussen. Som vi kan se, så er det overraskende god og romslig plass her inne i disse lange 15 meter bussene. Her fremme så har vi 2 grupper med 4 seter. Her er det satt av plass til handicappede og førerhund, så her er det altså god plass for de som har litt spesielle behov. Og her er det stor og romslig plass for rullestol og barnevogn. Lenger bak i bussen så har vi masse seter. Og alle setene her inne, de er levert av Kiel, så disse er vi godt vant til. Men vi i Norge har ikke disse her type setene. Vi har litt lengre rygg og litt større sitteputer, altså litt større komfort. Men disse små setene her gjør at du får en mye større romslighet inne i bussen, og det er god plass fra side til side her inne. Å sitte i setene, det er komfortabelt, og jeg har god plass over meg her i taket. Vi har jo sittet i andre elbusser hvor jeg nesten måtte kappe av meg hodet for å kunne sitte, og så er det lyst og fint her inne. Jeg har god oversikt fremover, og jeg har stoppknapper tilgjengelig både ved siden og bak her. Jeg kan lade USB i taket, jeg har luftdyser i taket, og jeg kan også høre på høyttaleren når sjåføren roper ut hva neste holdeplass vil være. Men det jeg liker aller best med denne her 15-meteren, det er den romsligheten inne i bussen. På de bussene som vi har for eksempel i Oslo, så bygger midtgangen veldig inn. Det gjør også siderutene her, så jeg føler at ting er veldig mye smalere. Her er de åpnet opp, og i tillegg så har du et enormt herlig stort bakvindu. De har altså fått bort den store batterikassa som tar nesten hele bakre del av bussen. Nå har du et flott vindu bak, 5 seter bak. Nå begynner dette her å føles som en fornuftig buss å drifte i bytrafikk.
Når jeg sitter i setet, så har jeg overraskende god plass til setet foran. Altså, jeg sitter komfortabelt, selv med enormt lange ben. Og når man ser ned på gulvet, så sitter jeg nå på tredje akslingen, og her sitter jeg oppe på en hjulbue, og her er det nesten ikke så du merker noen ting til hjulbuen. Visse 15 meter klasse 2-busser kan ha en enorm hjulbue, og du sitter nesten med beina opp i halsen. Velkommen til mitt tekniske hjørne. Bak meg så står den helt nye BYD 15 meter-bussen. Bli med i runde, så skal vi se hva som er her. Den nye 15 meteren til BYD kan leveres som ulike dørløsninger. Den kan leveres med 2+2+1, eller 2+2, eller som denne modellen her, 1+2+1 dørløsning. Du har speil på denne bussen her som gir etter hvis du skulle være borte i noe. Altså det vil si at speilet fjører. Hvis du skulle treffe en stolpe eller et tre, eller i verste fall et menneskes hode, så gir det etter. Denne bussen her er utstyrt med 2 Combo 2-kontakter, hver på 100 kW. Det vil si at hvis du lader begge to samtidig, så lader du denne bussen opp her på ca. 2 til 3 timer. Innenfor midtdøra her så er det plass til rullestol eller barnevogner. I tillegg så er det 3 klappstøter. Langs hele bussens side så er det bygd inn en spoiler slik at den skjuler batteriene som er på taket. Men batteriene på denne bussen her er ikke bare på taket. Du har faktisk en god del batterier under gulvet, og bak der som motoren i en konvensjonell dieselbuss vil ha stått. Det er faktisk dieseltank på denne bussen her, og det er ikke så unormalt på en elbuss at det er en dieseltank. Den går til ekstravarmeren, altså dieselvarmeren som er montert i bussen. Her finner vi styringer til batteriene, i tillegg et par batteripakker og kjølinger til batteriene. Denne bussen her er utstyrt med de helt nye jernfosfatbatteriene fra BYD. De har en kapasitet på 485 kW. Det gir en rekkevidde på ca. 400 km. Dette var mitt tekniske hjørne. Nå setter vi oss bak rattet, så kjører vi videre. For å oppsummere denne bussen, så synes jeg det er spennende å se en elektrisk versjon av en 15 meter fra BYD. Dette har vi ikke sett før, og det blir spennende å se hvem som kommer til å bestille dette her i tiden fremover. Jeg vil si at det er mange funksjoner her inne som begynner å nærme seg den europeiske standarden, men vi merker det at det er for mye knirk, og det er for mye ting som ikke helt er der som vi kanskje skulle ønske. Og så er det fint å se at de har fått en god og fin og funksjonell bakdør, og en romslig og god passasjerkupé. Tusen takk for at du så filmen her i dag, og om du liker det du ser, så klikk på knappen her nede. Den heter abonner, og da får du med deg alt som skjer på Bussmagasinet sine sider i fremtiden. Vi ses i en annen buss på en annen plass. Ha en god dag.